god helg. Den her kommer på en lørdag, ikke på en fredag, men sånt skjer innimellom. Men vi skal i hvert fall kose oss. I dag har jeg fått tak i flere tonics fra 3 Cents. Så jeg tenkte vi skulle ta en liten smakstest. Tar og lager en gin tonic, sånn som jeg vil lage den. Og så lager jeg 4 stykker, og så smaker jeg meg gjennom alle sammen. Og da tar jeg bare litt is i alle glassene, ikke så veldig mye. Vi lager ikke fulle gin tonics, for da finner jeg jo ikke veien ut herfra, men vi begynner enkelt. Sånn, og så lager vi, mye skal vi lage da? Hvis jeg finner et glass som er sånn passe fint i størrelsen. Det hadde vært lurt, hadde jeg funnet det. Den er fin, den tar vi. Vi tar et sånt glass til det. Skal vi se. Sånn. Det ble vanskelig. Vi gjør sånn. Sånn. Gin, da bruker jeg en hel gin som jeg er glad i på en måte. Ja, det var jaggu nok. Vi tar en halv sånn. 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 Det var ingen som finner veien hjem etter det her, så det går bra. Og så skal vi ha bitte litt mer. Den var litt mindre. Sånn. Og så skal vi ha tonicen. Da begynner vi med den vanligste først. Tar en vanlig tonic fra 3 Cent. Sånn. Og så tar vi neste, som er en dry tonic. Så tar vi en Equine tonic. Står det? Aeguan. Hva sier den det? Ja. I hvert fall. Den med sånn delfin på. Sånn. Og den siste, det tror jeg er en ordentlig wildcard. Det er en lemon tonic. Sånn. Og da begynner vi med tonic water fra 3 Cent. Jeg har aldri... Jo, det er lenge siden. Jeg har smakt den, men det er lenge siden. Den smaker jo akkurat sånn en gin tonic skal smake. Nydelig. Og da går vi over til den som er en dry tonic, så da skal jeg bli tørr i munnen med andre ord. Jeg synes den var bedre. Jeg likte den bedre, og den er tørrere, som navnet sier. Den vi ikke kan navnet på, Eguan, Aegean. Så sier jeg det, ja. Aegon, tonicen. Oi, lukter med en gang, den lukter agurk. Den, i en Henriks. Ja, da holdt på å si, da trenger du bare pepperen. Den var nydelig. Veldig god. Og så har vi da lemon tonic. Jeg er veldig glad, vanligvis når jeg lager en gin tonic, så pleier jeg å ha sitron i. Så det her bør jo være up my alley.
ja. Så, hvis du liker den grønne, litt sånn grønn, det jo ren agurk, det smaker jo agurkan. Så hvis du liker den type tonic, så den helt fantastisk. De to, supergode til hva som helst. Den litt tørrere enn den, ellers så smakte de veldig likt. Den nok min favoritt. Den synes jeg var helt nydelig, men jeg jo litt prone til den, siden jeg liker sitron i gin tonicen min. De her vet jeg du får bestilt på Barzone, det der jeg har fått de fra, og la oss ikke putte det under en stol, jeg har fått de av Barzone. Så fikk jeg testet alle sammen. Vi har også en kode på Barzone som vi kan bruke. Tom2020 gir 10% på alt du kjøper her. Så bruk den, kjøp den tonicen som dere synes høres best ut. Liker du en fresk tonic, så det den. Liker du en helt vanlig god tonic, den. Litt tørrere her, og agurk der. Super mye agurk, du lukter til og med agurka på den. Ja. Alle fire, helt nydelige. Men, vet nesten ikke hva jeg skal velge. Men kan vi ikke bare, vet du hva? Forrige videoen jeg laget, så glemte jeg å si at dere skulle ta vare på hverandre, da fikk jeg kjeft. Jeg fikk kjeft på melding etterpå. Men, så, denne gangen, ta vare på hverandre, vær snille med hverandre. Nå det jaggu ikke lenge til vi kan begynne å klemme hverandre igjen. Så da tar vi bare en god helg, så ses vi neste gang. Skål!